Egil, da er det support. Ja, hei Egil, det er Bjarte fra P3 som ringer. Har du det? Jeg er ikke imponert. Nei, jeg lurte bare på en ting. Shoot! Jeg har noe kluss med PC-en min igjen, jeg. Det er en story of your life, det. Ja, du. Og så lurte jeg bare på om du kunne løse det. Probably, noob. Vil du høre hva som er galt? Personlig, no, er ikke interessert. Profesjonelt, sure thing. Hit me with the rhythm sticks, favomakka. Ja, du vet når det kommer til innloggingsskjermen. Har hørt rykter om innloggingsskjermen, ja. Ja, du vet jo det, ja. Ja, takk for det, liten spytt ut. Jeg har ikke hele millennium. Ja, så logger jeg meg inn med brukernavn og passord. What? Både brukernavn og passord? Ja, er det feil det? Det må du aldri gjøre. Oh, shit. Jeg bare luller med deg, lullefjes. Wake up and smell the armpit of a dead fat lady. Nei, takk. Ja, bare et uttrykk av mekkasjern. Ok, tøft. Burde du gå for wake up and smell the pussy of a dead fat lady, men det var too much, sa gutta i lunsjen. De spiste skaldiskjelatt, at det skal dis. Ok, stilig. Spank you, white turbito. Ja, sånn at jeg da logger meg inn. Aha. Så kommer jo skrivebordet opp. Ja, og så bare blir den der da, og så kommer det ikke opp noen sånne ikoner liksom. Dra meg baklengs inn i det vannavkjørte PC-kabinettet, ass. Ja, så spørsmålet er, hva gjør jeg liksom nå? Det er en av de store frågorna det. Hvorfor er jeg her? Hvor går verden og hva faen gjør når maskinen min henger? Jeg skal prøve svenskmetoden, kanskje. Ok. Ja, så da skrur jeg bare av og ser på det og ser hva som skjer. Jaha, kjempelurt. Ok, ja, men da gjør jeg det da. Så da trenger jeg ikke snakke med deg mer. Stemmer! Jeg noob nå, Egil. Det er nå du er noob. Hvor noob er jeg, Egil? Veldig, veldig noob. Jeg er på en skala over hvor noob er jeg. Gjør ikke skala på det, LMS. Nei, beklager, Egil. For du skjønner det selv, ikke noe? Ja, jeg gjør det. Unnskyld. Bruk ned på neste gang, da. Ja, jeg lover. Superdupert. Ha det. Ha det.